Det er ikke bare en ereksjon, det er en tilstand, det er en følelse. Fucking jævla kuk! Get to the bad guys! Dette var våre skumle hekselattere. Jeg må bare få pusten igjen. Takk. I anledning Halloween. Ja. Det er nemlig Halloween om to dager når vi slipper denne episoden av Filmprat, podcasten fra Filmweb. Jeg heter Erlend. Jeg heter Vilde. Hvordan går det med deg, Erlend? Det går bra med meg. Ja, det gjør det. Selv etter den intense hekselatteren der. Selv etter den intense hekselatteren min, som forhåpentligvis har skremt alle våre lyttere, så står det fint til. I dag skal Erlend og jeg snakke med Jakob Skøyen Andersen, som spiller en av de store rollene i den nye norske skrekkfilmen «De dødes kjern». En ny norsk skrekkfilm som kommer dagen etter Halloween. Ja, perfekt timing. Men du, over til det viktigste som har skjedd den siste uka. Har du sikret deg Star Wars-billett? Jeg har sikret meg Star Wars-billett. Ikke på den 18. desember når det er premiere, men på 20. desember. Er det noe stas, da? Altså, selv 20. desember var over halvparten av salen utsolgt, så det er null spons, men hvis du har tenkt å se Star Wars i en stor sal i 2019, så burde du få ut fingeren. Ja, ellers kan du jo alltid sitte helt ytterst på hjørnet, da. Der finner du alltid en plass. Men altså, jeg sikret meg 18. desember, jeg. Premiere-billetter midt i sal 1 på Colosseum. Gratulerer. Tusen takk, tusen takk. Stod du ikke? Nei, jeg gjorde ikke det, men jeg var helt sinnssykt stresset den dagen og bare spurta ut av et markedsmøte, helt svett under armene og bare fikk tak i de billettene og tenkte, fuck, nå kan jeg sove godt om natta. Men er du klar for helgen da? Ja, nå er vi på onsdag, så nå må vi jo begynne å tenke på hva vi skal i helgen allerede. Herregud, for et press. ja, ikke noen spesielle planer faktisk, men lørdag så er jo den store kinodagen. Mm-hmm. Så kanskje jeg skal ta meg en liten tur? Kanskje du skal ta deg en liten tur? Jeg skal på Ringenes Herre nattmaraton. Hvor da? Colosseum. Ja, er det i år også? Hvert år. Åh, oh, yes. Dro det første gang da jeg var 16 år. Da oppdaget jeg mens jeg satt der at jeg ikke hadde sett den andre filmen i Ringenes Herre-trilogien før. Hvordan er det mulig når du går på et maraton? Det bare føltes som jeg hadde sett den, og så kjente jeg ikke igjen noen av scenene, så jeg skjønte, nei, jeg har kanskje ikke det. Denne kjendisen begynte filmkarrieren tidlig med rollen som Dynamitt Harry i en tv-serie og to filmer om Olsenmannen junior. Du har sett han i Kollektivet, Jul i Blodfjell, Hit for Hit, og straks er han kinoaktuell med høstens største skrekkfilm, De dødes kjern. Jakob Skøyen Andersen! Hallo! Jeg er så glad! Hei, hei, hyggelig å være her. Veldig hyggelig å ha deg her. Ja. Bra å være her. Du har jo vokst opp med en stor humorlegende i Norge som mamma, Hege Skøyen, og en jazzmusiker til far. Ja. Hadde du noensinne et annet valg enn showbiz? Er karrieren kjøpt og betalt? Nei, det er den ikke. Den er jeg jobbet for. Men jeg har ikke hatt noen sånne perioder, jeg har ikke hatt noen sånne rebellperioder hvor jeg var sånn, nei mamma og pappa, fuck you, jeg vil heller være sykepleier, eller jeg skal bli mikrobiolog, eller jeg skal bli, det lå litt i kortene, eller jeg merket at jeg hadde de samme interessene, og selv om man kan liksom stå og si at man har gått sin egen vei, for jeg føler at jeg har gjort det jeg kan for å stå på egne bein, så har jeg også liksom da laget Hit for Hit, som er humor og musikk. Altså humormusikk. Pappa driver med musikk, mutteren driver med humor, og så slår jeg det sammen og prøver å lage en slags hybrid. Ja, men den eksponeringen har sannsynligvis formet deg litt, eller? Ja, altså det som har vært fint, tror jeg, har jo vært at jeg har kunnet se hvordan det har vært å jobbe, altså dette greiene her fra innsiden, i stedet for å tro at det er rød løper og klem og glitter, og at folk er liksom fan, så er det masse hard jobbing. Fatteren som er ute og reiser hele året rundt og spiller over hele verden, og mutteren som spiller 100, 200, 300 forestillinger, og med beinhard migrene i huet mens hun står på scenen, må på jobb. Altså, jeg har fått se at det er jobb akkurat som alle andre jobb. Ja. Du startet som 11-åring. Ja, med Olsenmann junior. Yeah. Ja, ja, ja. Hvordan kom du inn i det, liksom? Jeg ble med. Det var stemora til en kompis av meg som skulle kaste det. Så vi stakk dit og dro på casting, og så ble det en runde, ble til to runder, ble til tre, ble til fire, og så plutselig var jeg Dynamitt Harry junior. Og derfor gikk det som det gikk. Var det liksom karrierestarten for deg?
Ja, det var jo det, men bortsett fra at jeg sang første verset av Draumkvedet på Steinerskolen da jeg var 9 år gammel. Men det, jeg tror ikke det, det var ikke da det kom en fyr med sigar og kontrakt. Men Jakob, ja. Du er jo kjent for å være veldig morsom. Jo, takk. Har du alltid vært den morsomme duden i klassen? Jeg tror vi var flere som prøvde veldig hardt å være det på, på Steinerskolen, på barne- og ungdomsskolen der. Mm-hmm. Og jeg var nok, det var en annen som var liksom ordentlig klassens klovn, men jeg prøvde å smette inn med litt kødd jeg også, der jeg kunne. Hva gjør han nå? Han jobber ikke med humor. Det gjør han ikke. Men, så du vant? Ja, eller ja, det kommer han på. Den som ser. Ja, nå står jeg sånn, haha, på reunion, se hvem som ble, kan jobbe som klassens klovn. Men på videregående så var det jo skolerevy. Og da husker jeg veldig godt hvordan det var å skrive en sketsj selv, mm. og fremføre den foran, jeg vet ikke, 400 folk eller noe sånt i den salen, mm. og få latter, og bare kjenne endorfinene i kroppen, at det var sånn ut av deg selv opplevelse. Så jeg liksom, jeg husker det nesten ikke, men det var bare sjokk. Dette bare må jeg ha mer av. Hvor lang tid gikk det mellom videregående, og du begynte i kollektivet? Ja, det var fra videregående så gikk jeg på Romerike Folkeskole, mm. og så sommeren. Alle har gått der? Alle har gått der. Alle har gått der. Fader, altså, jeg, fordi jeg sendte faktisk inn søknad til Romerike. Ja. Jeg hadde veldig lyst til å gå der. Ja. Fikk ikke noe svar. Men i alle dager. Ringte til Romerike og sa, hallo, hvorfor kom ikke jeg inn? Ja. Og da, de hadde aldri sett noe søknad fra meg, de. Men i alle dager. Så hva? Du må, hvorfor sendte du ikke inn en gang til neste år? Jo, jeg burde kanskje ha gjort det. Jeg føler meg litt for gammel til å begynne på Romerike nå. Ja, nå, ja. Ja, nå tror jeg det litt for gammel. Ja. Hallo! Ja, men han som er sjef for Seafood TV, som produserte kollektivet, mm. han gikk i klassen til samme lærer som meg for mange år siden. Mm-hmm. Så vi har hatt samme lærer. Han spurte læreren sin, har du noen elever som kunne kommet på audition. Og da sa han, Jakob og Fritjof kan jo for eksempel komme. Lærerens lille gutt. Da kom Jakob på audition til kollektivet. Ja. Så det var en audition, men da fikk jeg liksom svar på mye, for jeg har alltid tenkt sånn, ja, kollektivet, gjengen, liksom, det var jo deg, Sebastian Seb, Fritjof, Sess og Kevin. Og jeg lurte jo alltid på om bodde dere egentlig et kollektiv sammen, og kjente dere hverandre fra før av? Kjente hverandre ikke fra før av. Jeg og Fritjof kjente hverandre fra før av, da. Ja. Så, men også Sebastian og Cecilie kjente hverandre fra før. Mm. Eller Seb og Sess, da, som ungdommen sier. Ja. Kevin kom fra Bergen, så han var ingen som kjente. Men han hadde drevet og liksom spurt Seafood om, siden han, selv da gjorde han jo sånne karakterer som han gjør nå i parterapi med stor suksess, så hadde han jo også, var jo det også interessen hans da. Mm. Så visste han jo at Espen Eckbo jobbet på Seafood, som også er veldig sånn karaktersterk komiker. Mm. Så da hadde han sendt inn noen greier dit, og så hadde de tenkt, dette er kult, men kan vi få han inn i en gjeng, bla bla bla, og så hadde man Sess, som også var liksom litt sånn up and coming greie, og så smalte oss sammen, flytta de oss inn i et hus hvor vi jobbet i første etasje, og så bodde vi i andre etasje. Helt vi fikk vite at Kevin og Cecilie hadde hver sine egne leiligheter. Så, så det var såpass konstruert, altså? Nei, vi bodde sammen. I alle årene bodde vi sammen. Men hva skjer med kjærester og sånn da? Fikk de flytt inn i kollektivet også? Kjæresten min på den tiden, hun var jo på besøk, men det var jo selvfølgelig, vi spiste middag nede i første etasje der, og prøvde å ha en hyggelig middag, og så kommer han ene som sitter og klipper til langt på overtid i lusekofta si, og kommer inn og skal lage seg en kopp kaffe sånn i 10-tida på kvelden på en fredag, mens vi sitter og prøver å ha romantisk middag. Da kjente man jo på at man jobbet i et kollektiv, men det føltes jo som det, for alle som var med å lage det, jobbet jo i første etasje. Altså det var veldig sånn kollektivsk følelse, ja. Selv om det var meg og Fritjof som på en måte bodde det året i det huset mest. Men det var veldig press på dere, for det var timeslange episoder, ja, to voldsomt. Sesonger i året, og det var liksom voldsom start. Lage så mye sketch som overhovedet mulig. Fytt faen, 45, ja, det var en time i uka, i, og 16 episoder. Altså, vi gikk jo ned til sånn 25-minutters episoder, og 10 episoder i sesongen, fra å ha laget 45 ganger 16 i halvåret. Det er så hardt, det. Men da blir det jo sånn at du må ha sånn, hvem er flinkest til å danse, eller sånn der, gjett hvilken sang han hører på, eller intervju, at vi hadde noen merkelige intervjuer også. Sånn. Jeg synes det løste det ganske bra, altså. Ja, vi måtte jo bare gjøre det vi kunne. Det var jo,
jævlig creds til Marit Størevalør og de som var, og Lars Christian Flemmen som har regi på parterapi og Julie Blodfjell, som liksom var de som styrte det og sørget for at vi klarte å fylle 45 minutter. Fordi vi var jo litt sånn her, ja, men vi vil gjøre sånn her, ja, vi må også gjøre sånn her, sånn her. Altså, vi må fylle de minuttene, og sånn er det bare. Og det gjorde at vi fikk muligheten til å sette noen andre krav etter hvert, og forme det mer og mer mot dit vi måtte til slutt endte da. For dere fant liksom, eller du fant uttrykket ditt litt i kollektivet, altså tenk på hit for hit, og det er jo litt samme stilen. Ja, altså allerede i første program så hadde jeg og Fritjof den der Erection Election låta, som handlet om valg. Just det, men jeg arresterer deg litt på engelsk grammatikk, for det heter Mister An Erection. Ja. An erection, I can get an erection. Ja, ja, ok. Jo, men det er ikke bare en ereksjon, det er en tilstand, det er en følelse. Jeg forstår. Det er generelt hele vesenet ditt. Men takk, jeg skal gå tilbake 8 år i tid og fikse. Ordet opp, ja. Jeg kan gå inn i lydfilen og spille inn I can get an erection. Det kan vi sikkert fikse. Jeg gleder meg. Herregud. Gå inn og klippe det, sakse det inn i den første skissen. Men ja, der fant vi formen, fordi jeg og Fritjof lagde jo en del låter underveis i kollektivet. Og lagde, flere av oss lagde låter, alle sammen lagde musikk og sånn. Det ble en del av kollektivet greia. Sånn at når vi da skulle videre etter det, så var det litt sånn, hva om vi bare gjør det, liksom, et helt program som bare er de tingene der, og konseptualiserer det. Sånn ble det. Var jeg inne og kikket litt på YouTube nå før du skulle komme, og du har jo, eller dere har jo utrolig mange utenlandske fans. Ja. Fører det liksom til noen eksotiske tilbud, eller forespørsler, eller? Det kom noen fra Hviterussland på døra vår, altså på kontorene våre, og kom med sånn julekule med snø i, med Minsk, sånn liten miniatyr av Minsk. Var det de samme som prøvde å fucke Ylvis, holdt jeg på å si? Ja, fuck it, altså. Eller så prøvde å, jeg fra Fredrikstad, skjønner du, som hente inn. Ja, det er ikke, fordi her nede ved Akerselva, så bruker vi fucke litt annet. Ja. Men det var de samme, ja. De var innom kontorene til Ylvis-gutta også, tror jeg. Så vi tok noen bilder, og de ga oss en bok om Hviterussland, The Great Glorious Nation. Og så var det veldig hyggelig. Og så fikk jeg også i posten, så fikk jeg en svær kasse fra en som bodde i Japan. Nei, ikke fra Putin. Ja, hold det unna. Nei, jeg fikk fra Japan, en jente som bor i Japan, som jeg tror er amerikaner, som sendte meg en sånn svær sånn godteri, altså masse godteri, en fiskehatt, noe tørrfisk, masse greier da. Og tegninger og japansk musikk og sånne ting. Det er jo helt sånn, da blir man jo helt... Du må jo bli rørt da. Ja, det går liksom så langt utenfor om på en måte folk sitter og gidder å se på kollektivet klokka 4:30 en fredag i Norge liksom, så er det noen som sender deg en goodiebag fra Japan fordi de er fan. Det er helt vilt. Det er dritkult. Personlig. Veldig, veldig koselig. Er du single, Jakob? Jeg har kjæreste. Du har kjæreste? Ja, ja. Søren, men kan så opp ikke kjæresten din bli sur for at jeg spør om det her, men sånn dere som er på TV og har et kjent ansikt og er morsomme folk, når folk prøver å sjekke opp dere på byen, later de da som at de ikke vet hvem dere er? Eller er de sånn, å herregud, Jakob, jeg elsker alt du gjør? Det er jo vanskelig for meg å vite om de later som at de ikke kjenner meg igjen. Ja, det er sant. Men kjæresten min, hun tror jeg klarte å charmere på en god gammeldags skjerm, og ikke at hun visste hvem jeg var. For hun har ikke sett som noe særlig kollektiv, vet ikke om hun har sett noe av det. Hun har sett hit for hit og sett nye ting og sånt. Så det tror jeg var bare fordi jeg sang så godt jeg kunne på syng, mens hun også var der. Aha. Blant annet. Det var ikke bare det. Det er veldig stert. Det var fordi jeg gjorde alltid min makt for å charmere. Syn karaokebarn også, karaoke, for de som ikke... Ja. Jeg tror jeg sang en grusom Frank Sinatra for å prøve å charmere. Men det kan jo slå veldig begge veier, antageligvis 50-50. Ja, men det funket alltid. På riktig 50. Men det er, altså, jeg har nok opplevd at folk er litt sånn, eller at noen har sjekket opp og litt sånn, jeg visste ikke at det var det dere driver med, og så plutselig så kommer det, og jeg har faktisk sett, eller så kommer det et sitat, eller sånn. I can't get an erection, sa jeg, som de sier. Ja, selvfølgelig. Nå er du faktisk aktuell med din aller første skrekkfilm, De dødes kjern. Jep. Kan du fortelle super, super kort hva den handler om?
Den, altså De dødes kjern som kommer nå, den handler om en vennegjeng som drar opp på hytta til familien Werner. Mm-hmm. Filmen handler om Lillian Werner, som har mistet broren sin Bjørn Werner under mystiske omstendigheter. Så de drar opp for å stenge denne hytta og for å på en måte en siste natt med gjengen da, på en måte. Og så er jo et kjern da, kan jeg jo spoile. Og så begynner det å bli litt spooky. Ja. Og derfra ut må du nesten dra på kino og se hva som skjer. Ja, vi skal ikke røpe alt som skjer i filmen her selvfølgelig. Men du, hva var ditt forhold til skrekkfilmer før du gikk inn i det prosjektet her? Jeg har en veldig sånn elsk-hat-forhold til skrekkfilm. Fordi å se en god skrekkfilm, da koser jeg meg. Og jeg kan også se dårlige skrekkfilmer og kose meg med selve liksom, man ser på skrekkfilm, men jeg kan bli ordentlig forbannet av liksom sånn overbruk av jump scares og sånne ting. Da blir jeg sånn, eller hvis det bare er sånn torture porn og sånn, da blir jeg bare sånn, jeg må ha noe håp, jeg må heie på noen, jeg må liksom, noe charm må det være, det kan ikke bare være faenskap, for da blir jeg bare lei meg. Jeg er veldig enig også. Men ja, og liksom sånn se The Ring på Eldorado kino da jeg var liten og sånn, det var fett, altså. Det var veldig kult. Sånn som It nå for eksempel, koste jeg meg veldig med å se. Ja, begge to, eller bare jeg den første? Jeg har ikke sett nummer to. Du har ikke sett nummer to? Fordi kjæresten min er, hun synes det er skummelt. Ja. Så jeg må være til stede, og så må det passe veldig, og vi må, det må være trygt å sove etterpå litt sånn. Ja, men hun har blitt tøffere. Ja, men man kan trenes opp i det man der. Man kan trenes opp. Ellers så synes jeg den The Haunting of Hill House, som er på Netflix, den digget jeg. Ja, men den digget du vi, begge to. Ja, den så vi hele veien gjennom. Hva om jeg digget? Men ja, for altså, jeg har også akkurat sett den serien, og jeg digget den også, men hva synes du om den siste episoden? Jeg begynner å bli så vant til at siste episode i en serie skuffer jeg, så jeg bare liksom, la la la, der var det over, og så var det visst sånn det var egentlig, og oppsideisi, er det sånn det har vært? Sette pris på de 7 timene som kom før, mer enn den siste. Ja, prøver du heller nyte reisen fram til den alltid litt sånn, så var det dette å knyte sammen alle trådene episoden. Ja, sett en strek. Jeg husker nesten ikke engang hva som skjedde i siste episode. Nei. Jeg husker det sånn cirka. Ja, jeg så den jo for et par dager siden, og jeg husker heller ikke. Men du er jo jævlig morsom. Ja. Hvorfor ville du ta steg over på The Dark Side nå? Jeg spiller jo Bernard Borge, som er en karakter som er... jeg er jo litt sånn comic relief i denne filmen her. Mm-hmm. Og ikke som at jeg går rundt med løstenner og stavangerdialekt og parrykk bak frem, men at jeg på en måte har en menneskelig, altså en sånn, comic relief på et menneskelig måte. Jeg vet ikke. Jeg går ikke rundt og er skummel. Nei. Og farlig. Nei. Du er bare skremt. Jeg er bare veldig skremt. hvem vet, eller så. Og litt morsom. Men jeg har jo interesse for, altså jeg interesserer meg jo for skuespill, og ikke bare, altså humor er jo ingenting uten på en måte skuespill. Altså, når vi lager sketsjer og karakterer, så prøver man jo alltid å finne noe menneskelig der, og noe man kan kjenne seg igjen i. Altså, ofte når vi lagde sketsjer i kollektivet, så begynte vi jo med sånn, hvor idiot har du selv vært den siste uken? Mm. Og så begynner man å granske seg selv for all idiotien man holder på med, og alle sånne dyste ting man gjør. Mm. Og så lager man bare en karakter ut av det. Så det er veldig mye av de sketsjene i kollektivet og Hit for Hit som er veldig sånn basert på egne følelser. Ja, og hverdag. Og, ja. Så det å gjøre en sånn film som det her, er egentlig bare noe jeg har gledet meg til å kunne få muligheten til. Så jeg er veldig sånn takknemlig om for regissøren Nini Robsam, og at hun ga meg denne muligheten, og turte å ha lyst til å prøve meg på dette. Mm. Så jeg har hatt enorm sånn ærefrykt inn i det prosjektet her, for å ikke på en måte vise seg å være han komikeren som ikke har sjans på film. Så gjenstår å se da hva kritikerne sier, og folk sier, men ja. Det blir spennende. Ja, det blir spennende. Ja, det er jo alltid litt vanskelig med skrekk da. Det er jo liksom ikke sjangeren kritikerne digger mest av alt. Og det er litt digg å gjemme seg bak også, tenker jeg, for da er det litt sånn... ja. Men jeg har sett den, og jeg er fornøyd med det. Jeg er fornøyd med jobben vi har gjort, og resultatet. Så da kan jeg slå meg helt i ro med hva enn som venter hva rundt neste sving. Om Birger Vestmo i filmpolitiet triller en treer, så går du ikke hjem og gråter for det. Nei, jeg kommer ikke til å gjøre det. Men hvordan burde man lade opp til dette kjern? Jeg tenker at, jeg vet ikke. Man kan jo gjøre som man vil. om man vil se den gamle eller lese boka eller hva man vil, men dette er jo ikke den samme, altså det er jo ikke en remake av den gamle filmen, dette er jo en ny
tolkning av boka som Ninni regissøren har. Og Bernard Borge som du spiller er jo hovedpersonen i boka og i den gamle filmen. Ja. Men det er du ikke nå. Nei. Og det kommer jeg aldri til å tilgi Ninni for. Nei, nå er det Lillian Werner, rollen som Iben Akeli spiller, som er hovedrollen. Og det er jo derfor også Ninni har laget en ny film. Fordi hun leste boka og så at her var det en historie som hun følte var underfortalt, eller som hun hadde lyst til å fortelle. Så det som er fint med det er at da trenger man ikke, selv om sikkert folk kommer til å sammenligne, så trenger man på en måte ikke å... Vi går ikke ut med en sånn se den nye versjonen og sette de opp mot hverandre greie. Det er liksom, dette er en ny film. Så for originalen være i fred og fortsatt få lov til å være Norges tidenes norske nest beste film. Etter, var det ikke den ble kåret til? Etter en, jeg tror det etter jakten. Jeg husker ikke hvilken jakt da? Trekker alt om filmhistorie tilbake. Ja. Sorry, jeg kan ikke noen film. Men du, hvordan var det å spille inn en skrekkfilm? Var det liksom like skummelt på sett som det en skulle tro? Nei, det er jo det det ikke er. Nei. For du er omringet av folk som er på jobb, og det er 40, ja, det er 40 folk rundt deg. Liksom. Det er jo ofte litt lysere enn det det ser ut på film, så gjør man ofte det litt mørkere. Mm. Og når du løper alene i skogen på flukt fra morderen, så er det liksom 10 andre som løper med deg. Men jeg... prøvde, jeg gikk ofte rundt med propper i øra og hørte på musikken fra It Follows. Ja! Den veldig sånn skurrete faen. Ja, den er dritkul. For å prøve, og liksom sto og kjypeventilerte litt sånn alene i skauen for å prøve å liksom komme til, for du må jo finne det stedet i deg selv hvor du faktisk er litt redd. Eller så kan du gi faen og bare være skuespiller. Men sånn for jeg synes det er gøy i hvert fall å på en måte gjøre litt sånn. Da. Jeg setter stemningen litt for deg selv. Og faktisk. Musikk funker, det er, liksom, det er rett og slett en snarvei til følelser hos meg. Mm. For jeg, det er bare, hvis jeg skal være trist, liksom, setter på noen trist musikk. Og så, eller så noe kommer som, tårene. Bare. Da kommer det, i stedet for at jeg skal stå sånn, tenk på noe trist, tenk på noe, så er musikken bare snarvei til følelsen. Ja. Så det er kjempe... Hvordan var søvnen under innspillingen? Den var, jeg sov så godt. Så godt. Jeg sov så dårlig i oppladningen til filmen, for jeg var så nervøs. Og så når vi begynte å jobbe, så var det bare så enorm konsentrasjonsøvelse. Ja. Lange dager. Og da sov jeg, jeg mener at jeg sov jævla godt, ass. Jeg Men nå det. Etter å ha sett filmen da? Jeg sover godt nå. Det skal du ikke si, Jakob. Jeg gjør det, altså. Du skal si at du aldri kommer til å sovne en... Oh, ja, etter å ha sett filmen, ja. Oh, ja, nei. Oh, sånn, ja. Jeg kommer aldri til å tørre å sove eller bade igjen. Nei. Det er veldig bra. Det er riktig svar. Men aller sist lurte jeg på om vi kan få en slags liste. Er det noen skrekkfilmer du er veldig glad i? Det er det. Og jeg, altså lister, der er jeg dårlig. Fordi jeg syns synd på andre plass, fordi den ikke får lov til å være på første. Trenger å rangere. Så hvis jeg kan slippe å rangere. Er du så god, altså? Hva er sånn gjennomsyret god? Ja, eller konfliktsky og liksom dårlig til å bestemme meg for tiden. Beslutningsvegring. Jeg har allerede nevnt, selv om ikke det er en film, altså Haunting of Hill House, koste jeg meg ordentlig med. Jeg digget at det var en dramaserie som på en måte kunne handlet om at altså en familie med traume, det kunne vært at de hadde blitt ranet, eller at de hadde vært i krigen, eller at det kunne vært en naturkatastrofe, det kunne vært hva som helst som på en måte lagde det traume for den familien, men det var skrekk da, eller liksom spøkelser og faenskap. Det var veldig godt. Det likte jeg veldig godt, at det var først og fremst en dramaserie, og så var det disse skrekkelementene. Mm. Og da synes jeg liksom, da koser jeg meg. Jeg får gåse ut, altså. Jeg er veldig enig. Ellers er liksom Shining da, som klassiker, bare fordi Jack Nicholson er helt forbannet rå. Og så It Follows digget jeg. Hvorfor digget du It Follows? Nei, den hadde jo, altså det er jo en del av den der som kjører den der litt sånn 80-talls, eller kanskje den der mer 70-talls. Litt en Stranger Things-feelingen. Ja, ja, og jeg har ikke sett Stranger Things, så jeg var ikke mett på den pastisjen på en måte. Men jeg synes også det var morsomt at de klarte å ha, altså det som er greia er jo at kjønnssykdom, altså du smitter noen med en kjønnssykdom, og da kommer det en person etter deg som skal ta deg, liksom. Som høres sykt bra. Men det er så godt gjort at den filmen har klart å få så sinnssyke anmeldelser. Ja, at det har kommet igjennom, at ikke det bare blir avfeid som en superdust idé. Ja. Og så synes jeg det er jævla kult da, at denne personen bare går etter i litt sånn sakte tempo i dagslys. Det er ikke liksom...
ja, det er et eller annet med den filmen som bare hadde så mye charme over seg. Ja. Nei, har du hørt om Dr. Sleep? Nei. For det er serieskaperen og regissøren av The Haunting of Hill House, ja. Lager en oppfølger til The Shining. Oh, ja, med Ewan McGregor. Ja. Er det regissøren av Haunting of Hill House? Ja. Fett. Det burde jo bare være right høsten. Up your alley. Men er han voksen Danny? Mm. Han er voksen Danny. Han spiller vel Danny sånn 30 år etter det som skjedde i The Shining da, ja. På Overlook Hotel. Oi. Mm. Jeg tror det skal flere filmer inn på den lista, men det er disse jeg husker. The Ring selvfølgelig, fordi den gjorde inntrykk da jeg var liten. Jo, vet du hva, Villmark også, men den har jeg ikke heller sett siden jeg var liten. Nei. Men første Villmark skremte meg. Da var det sånn, hver gang jeg lukket øya, så jeg han mannen i rød kjole. Rød kjole som fy faen, hver gang jeg lukket øynene. Altså. Ja, men den var sykt skremmende, altså. Den er jo ganske sånn lo-fi produsert. Ja. Vi er ganske gode på skrekk i Norge. Mm. Så vi har jo liksom Fritt Vilt og Villmark, hvertfall. De to er jo fantastiske. Så jeg er litt usikker på oppfølgerne, men ja. Får vi se deg en oppfølger, forresten? Ja. Om 30 år kommer De dødes kjern 2. Ja, vi får se. Det kommer jo Julie Blodfjell 2 da, kommer jo nå. Og der er jeg med. Du er med i 2 julekalender i år, du. Ja, altså jeg er så lite med i Hjem til jul, som også kommer. På Netflix. Mm. Jeg bare, for alt jeg vet, så er jeg klippet ut. Kanskje jeg er klippet ut. Ja, det er kanskje sånn ikke den serien. Vi vet ingenting om den serien. Vi har bare en lang liste med norske kjente navn. Ja. Det var bare en dag på set, så vi får se om jeg er med. Om jeg made the cut. Men Julie Blodfjell tror jeg de skal ha vært for å klippe meg ut av. Der tror jeg ganske. Så blir det veldig kort episode hvis de klipper deg ut. Ja, da blir det kort altså. Men du, kommer du tilbake som team igjen? Jeg vet ikke hva jeg kan si. Jeg elsker den karakteren, forresten. Jeg tror nok Timian er død og begravet. Ok. Dessverre, men jeg spiller faktisk 2 nye karakterer. Oi. Ja. Veldig spennende, vi gleder oss stort. Ja. Tusen hjertelig takk for at du kom hit i dag. Takk for at du fikk komme. Veldig hyggelig at du tok turen innom. Veldig hyggelig å komme innom. Så håper jeg at dere som hører på forteller alle venner dere som podcasten vår, abonnerer i iTunes, går inn og anmelder og gir masse stjerner. Og at alle sammen kommer og ser De dødes kjern på kino fra med 1. november. Eller hva? Ja, selvfølgelig. Det skal bli. Ja, det er riktig svar. Det må være lov å plugge litt. Må det være lov å plugge? Ja, det får jeg her. Det er bla, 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 og så kom og se De dødes kjern. Gi 5 da, skulle du sagt. Fred og kjærlighet, folkens. Make him an offer again with you. Har du snurpe i en smell? Er litt av du maser jo som et lokomotiv.